gitarre da kroppen din får fred. Jeg ser øynene på dine smile når du stille legger deg ned. Vi har vandret gjennom dagen, vi har sammen gjennom her liv. Og når alle lider stille, slik som kviskringer i siden. Jeg kom først. Tusen takk. Elisa Kunngjæring til slutt. Vi har da slett den, eller har ikke slett denne platten, men den slippes nå I midten av oktober. Den blir da forkjøpt på iTunes, for eksempel.
Köp den. Ja. För alla till jul. Och så följ oss gärna då på vår Facebookgrupp. Det är så otroligt varmande för oss att vi skriver något. Tusen tack för... Tack för att du kom.